Kjolen henger klar i gangen. Kan jeg si to ord om den? Du, den er ganske enkel og klassisk. Det er den første kjolen jeg prøvde, og det var egentlig ikke så veldig lang prosess. Så jeg er fornøyd. Det skal ikke så mye til, egentlig. Hvilke tanker tror du går gjennom hodet ditt når du ankommer i bil og skal opp midtgangen? Det blir vel noen sommerfugler, tenker jeg, men jeg er ganske beherska og avslappa, faktisk. Jeg har vært i mange stressa situasjoner før, og på fotballbanen så må du jo prestere for enhver tid, så det kommer nok godt med i forhold til å klare seg gjennom denne dagen her.
Hva det som gjør Melissa og Peter til et bra par? Jeg synes de så flinke til å bakke hverandre opp. Og Peter han har sagt så mange fine ord til Melissa, og hun sier bare positivt til meg om han, og det så godt, veldig godt. Han kan finne på å si happy wife, happy life. Og han sier veldig mange sånne gullkorn til henne hele tiden. Nei, de jo veldig, veldig åpne og, hva skal jeg si, liksom veldig ekte begge to. Ikke, altså de veldig sånn ukompliserte. Og veldig sånn vise kjærlighet for hverandre, men også for andre. Inkludere folk hele tiden. Det jo to legender da, som smidt sammen i dag. Så nei da, det flotte, flotte mennesker som er lett å bli glad i. All sufficient one, you are more than enough. You surround me with your goodness and your love. You are my joy. Mor, hvordan du gifte bort datteren? Ja, det jo noe vi har sett fram til lenge da, så det var en fantastisk opplevelse. Det var så viktig jeg klarte å holde tårnet tilbake. Hvordan skal de holde sammen i mange, mange, ja, til evig tid? Ja, det bare å forstå at et ekteskap like tøft og hardt arbeidende som alt annet i livet. Det kommer oppturer, det kommer nedturer, som det har gjort, som det veldig godt kjent med på fotballbanen, både oppturer og nedturer. De må takles like godt, og gjør de det, så jeg helt sikker på at de blir lykkelige helt til sine siste dag. Jeg fortsetter å samarbeide og fortsetter å ha godt samspill gjennom alt. Jeg vet at de gjør det allerede, men det det å ta med seg videre. Ta på Pascal, godt spørsmål. Vi gift begge to. Nei, mitt tips, jeg vet ikke, det jo kanskje, hvis vi skal være litt sånn seriøst, det kanskje å gi hverandre litt frihet i et forhold til å gjøre det begge har lyst til. Ja, fra egen erfaring, hva skal man ikke gjøre? Hva skal Peter ikke gjøre? Jeg tror han skal, for å si det, han bør vel høre mye på Melissa, tror jeg. Da jenker seg litt deretter, i hvert fall i himmelen. Jeg tror det smart. Det smart. Oh, but you are the prize, and you are my desire, and your love is the best thing that ever happened in my life. You are my portion, you are my portion. Hvor glad tror du Peter Kovacs i kvinnefotball? Nei, altså han må jo være veldig glad for det at når man hadde pre-camp til etter mesterskapet når jeg var trener for Finlandslaget, så så jeg plutselig at Peter Kovacs begynte å dukke opp på treningene. Så tenkte jeg, aha, nå har han blitt skikkelig interessert i kvinnefotball også. Men jeg forstod jo ganske kvikt, ganske fort, og at det var andre ting enn bare fotballen som trekte. Peter, dette en hilsen fra meg, Håvard, til en veldig, veldig stor SIF-mann. Jeg vil si en SIF-legende. Det min sønn, Nils Lilleheie, på 8 som filmer, så jeg regner med at kameraføringen blir helt glimrende. Det kanskje mitt råeste SIF-minne fra deg var når du hadde i 2013 en periode skåringstørke. Altså en periode du var jo stort sett en målgarantist, men i guldsesongen så gikk det noen kamper tidlig høst her uten å få han inn. Og da snakket jeg med Ole Martin Orst, for han var jo i TV2-systemet den gangen. Og da sa han at da hadde du ringt den for å snakke med han om hvordan du kunne få score mål igjen. Og det bare viser hvor desperat du var etter å gjøre jobben din. Og det viser også hvorfor vi som supportere skal beundre spillere som deg ekstra mye. Så jeg regner med at du og Melissa har en nydelig dag. Og skal jeg si ellers da, jeg er jo skilt. Håper ikke det skjer da. Jeg håper at dere holder sammen og at det blir bra i alle deres dager. Og så håper jeg at vi ses på Marienlyst igjen. Gratulerer med dagen. Hvilken finger gir vi til brudeparet? Da så må det bli den fingeren der. Tommel opp. Tommel opp. Tommel opp. Oi. Tommel opp. Yes!